fesi noen få ord, og så får jeg si takk til enkelte personer som har bidratt til filmen. Og blant annet hjelpa meg med litt info, i hvert fall i innledninga. Og så utlåning av utstyr, også for å kunne frakte meg og hjelpe meg med litt filming. Så først så sier jeg takk til faren min som har stilt opp for å ha kjørt meg ut ved en av ledningene i hvert fall. Eller to blir det da. Det var min første droneinnflyging, men jeg er ikke helt fornøyd med, så da måtte jeg ut siste gang nå i år. I mai selvfølgelig, for jeg har filmet i fjor. Takk til Jon for å få låne vadebuksa hans. Og så Tormod for informasjon om i hvert fall den informasjonen jeg har fått av han på Trolldalen og sånn. Det som har stått på nettet, har vært litt sånn sporadisk. Noe stemmer, andre ting stemmer ikke, som jeg sa i innledningsvideoen. Og så er det blant annet, jeg har jo meg sjøl å takke for at jeg er alltid sta og fullfører ting. Nå har jeg også prøvd å få gjort opp noen filer her. Å få ferdig filmen, det var ikke lett. Jeg har hatt masse error og piss, jeg vet ikke om det har noe med filene å gjøre, men jeg prøver en gang til. Nå prøver jeg å lage litt bedre intro. Jeg vet ikke åssen lyden ble, men jeg håper den ble bra nok. Så ja, nå håper jeg folk ble klokere på videoen her i forhold til innledningen. Og at den ikke ble så helvetes lang. For å si unnskyld for språket, da, men nå har jeg iallfall fått filme her, og jeg kommer ikke til å filme en gang til der ute. Da, jeg kommer til å besøke det, men jeg gidder ikke å filme det mer. Det får holde. Det er ikke noe mer interessant å filme der. Så da håper jeg dere liker den videoen, og så sier vi takk på forhånd. For da kommer jeg til å lage en avslutning av videoen. Kos dere, og så ha det godt, og så gjør ikke minst en flott sommer. Jeg er kommet fram til Trolldalen fort. Se på fuglen oppe der jeg peker nå.
Jeg graver etter den inne i bakken. Hvordan fyller det? Prøver å unngå meg når den graver i bakken. Der har jeg en bunkerdør. Som er helt jævlig gitt i august. Den hører nok til fjellanlegget som jeg skal muligens få lov til å gå gjennom i sommer igjen. Ja, han grunneieren er ikke til sted nå, så jeg får ikke gjort det nå. Jeg var innom der i fjorden dør, men da hadde jeg ikke noe badeutstyr. Jeg hadde ikke noe badebukser eller støvler eller hva de kaller det for noe. Men vi skal ikke se på i dag. Nå skal vi se på fortet, og så litt forskjellige ting er rundt. Nå begynte jeg med den døra der. Og nå kommer vi opp til bakken til fortet. Hvis vi er rett ved havet nå. Rett over det Skagerrak der borte. Og rett opp bakken der. Siden det rister av noen ruiner. Det er ikke sånn som det er. Der ser du masse piggtråd. Jeg viser deg alt det andre jeg heter på. Jeg skal bare komme bort her først. Det er i hvert fall en av de bygningene som stod der før. Rett opp der er den fjellanlegget på tomta. Og her er den bygningen der da. Jeg vet ikke hva det har vært oppå der. Det har vært en vaktbu eller hva det er, det vet jeg ikke. Men det har vært noe. Og så har det vært noe fett fundament litt lenger oppå der, ser du. Det er en gammel madrass. Og en ølflaske under der, den er knust. Så går jeg og kikker til. Hva slags rom det har vært inne her? Det er borte siden det er en hule, den skal vi nå på nå snart. Nå går den ned her igjen. Så prøver jeg å gjøre det så kjapt som mulig den turen her nå. Nå har jeg ikke noen folk med meg. Jeg må ta hensyn til. Nå vil jeg ikke gå inn i rommet da, for det er ikke nødvendig å si og alt som er der. Det hører ned til neste rommet, ser du. Den firkantet åpningen ned til rommet vi kikket i akkurat. Og så er det murklossene der. De hører vel til veggene der jeg er med. Tjukke stålene der. Jeg vet ikke hva det har vært der for noe. Det er i hvert fall massivt. Det har vært noen rom innmellom der.
Det kan ha vært en garasjeanlegg, jeg vet ikke. Nå skal jeg i hvert fall gå opp der. Det ser ut fundamentet. Det har stått en mast der et eller annet, tror jeg. Nå skal vi komme oss bort til hula der da. Jeg prøver å gå her uten å skli. Jeg må vise bare her først. Se hvor til ferie jeg som har kjøpt en batteri, for det er at vi er nærmere med rundt 30% igjen nå. Så nå går jeg ned først her. Det her er en tatt pyggdrollbiter. Tatt meg hjem. Det her er vel en et par hundre kilo med pyggdroll, tenker jeg. Kanskje litt mer. Men det er masse piggtråd inne i hula her. Hva skal jeg gjøre med her? Jeg ser at de har dumpet det dyrt i skram når de var ferdige her. Det er masse sånne stillinger på toppen her bortover, i stein. Det er ikke noen mur eller noen ting der. Sånn ser det ut her da. Det er veien opp til fortet. Her stod de og følte med. Så vi kan se nedover der. Så bare ta og sette på rette lyset her. Det er lang tid over der. Da ser vi på. Bare ligger der, sånn. Rett. Sånn ser det ut her. Der kan de stå, så kikker de ut her. Følte dem ut mot vannet der, og så hadde vi kontroll på veien her samtidig. Masse piggtråd. Sånn, nå skal vi gå rundt. Sånn, nå skal vi kikke. Det er mye støppel folk har hyllet inn her. Jeg har tatt de pigtoene med hyllet inn. Det er mye hytteeierne som har gjort. Nå ser vi mul i dråpningen. Så tok jeg meg et ordentlig skotøy da, som tåler vann. Og som ikke er joggesko. Så jeg er forsiktig å tråkke opp fra pigdor, og det er jo fortsatt skarpt. Jeg tar glass her også, hvordan det er et jeg skal få glass på det. Hvis du er fra Oslo landstyr, vannforberedt. Masse mygg her. Så hold kjeften igjen, nå skal jeg prøve på noe selv.
fugl igjen der borte. En fugl som følte etter meg fra i stad. Se der borte. Håper du kan fly deg selv, for jeg kan ikke fly til deg her nå, altså. Kom opp igjen. Vet. Jeg kan se hvor mye piggtråd her. Her er det flere. Det er langs noen tonn her nå, så er det per en kilo på utsida. Sånn, nå får vi ut. Skal jeg ta et bilde med mobilen mens jeg først er her. Jeg slipper å bruke så mye energi og fly frem og tilbake. Så tar vi bildet inn der. Og så tar vi bildet innover der. Så må vi snu igjen der. Så har vi tatt noen bilder. Sånn, så går vi ut. Da legger den i lomma, så jeg slipper å miste telefonen nede i rotet her. 1, 2 og 3. Husk på det med skotøy nede her. Gå med rett skotøy, så går det til helvete. Men bare ta så skrevet over den. Da, nå fortsetter vi oppover. Det er fuglen, ja. Jeg kan nettopp kikke etter den igjen. Nå kjører en liten tass ned der. Hva er det du har funnet ringe? Ikke gå inn i hula nå. Du kan jo fryse og bare som bare det. Nå liker jeg med å skifte en batteri her. Her er i hvert fall en av de stillingene vi har bygd her. I stein. Jeg har kikket der før, det er ikke stort å se på egentlig. Jeg vil ikke fly så mye da, jeg skal bare vise frem noen ting her. Vi holder oss til det som er nær i veien. Rundt fortet. Nå nærmer vi oss den der en av kasernene her. Som noen har hivet noen gamle brakker på. Jeg ser originaltrappa som gikk opp. Det har vært en forlengning eller noe, det vet jeg ikke hjemme. Men så har det vært en brakke. Nå skal vi straks gå inn og kikke. Den er sånn cirka, så den er den 5 meter der, 10, nei, cirka 15, rundt 15 meter lang. Her borte er det sånne rister, så viser det før jeg går ned. Jeg må skifte batteri før den går ned til 10%, for det begynner å bli utydelig på bildet. Det er også en gammel bygning. Du vil se borte i kanten der borte. Det er lett å se borte hjemme der da. Du ser det er en sånn nisje i fjellet. Det har de ammunisjonen inn i. Ser du den da? Ja, jeg klapper inn her nå. Nå går jeg heller inn i bakken her. Kjelleren. Skal på noe lys, så vi får sett noe inn i her. Dresdalen ligger der i sikkert 15 år nå. Hva ser du? Her er du. Kjelleretasjen. Her har det vært toaletter, kjelleren.
Og så er det trapp der opp til neste etasje. Under ledningen er det der, så er det en gammel vask. Her har vi trappa opp igjen. Nå går det med strøm, så jeg må kutte hvert øyeblikk her. Da skiftet batteri her, så er det trappa, masse myggen i. Ja, mye platte mygg. Her er det opp trappa til hovedetasjen, eller første etasjen. Jeg beklager, jeg har ikke noen gimbal enda. Jeg har en grei billigstabilisator innbygd her, så selv om sikkert noen andre ikke er enige i det, men det er sånn her. Her er det et fjellerom her også. Og sånn ser det ut oppover. Jeg kan se opp i første etasjen igjen, opp til veien igjen. Så se på her. En jernbindingsjern nå også. Jernbindingsjern. Greit. Da slår jeg litt lys igjen her. Stikker opp. Neste plass. Her er den der toppen av det bygget. Muren gikk helt ut hit. Nå ser du en mur der også. Det gikk et stykke ut. Og så er det flere steder her som det har vært rester etter forskjellige anlegg og bygg da. Jeg vet ikke hva som har vært inne her, men sånn, nå skal vi opp til neste. Nå har vi et bygg, et hus eller noe. Den har stått rett frem der. Jeg har parkert litt godt her oppe igjen, så slapp jeg å gå hele veien opp hver gang. Her ser du. Der har vi stått en liten bygning. Og samme her oppe. Her er den siste der. Så er det en hule til her. Jeg skal sette på lyset her, tenkte jeg på. Jeg har hørt noen piggtråd tidligere, og så har jeg hørt noen sånn kamuflasjenett her antageligvis. Det er ikke store rommet, men cirka 4 meter inn, 2-2,5 meter breit. Hvorfor det ser ut stein her? Det er for at han har brukt mursten her da. Vi ser her, veldig rød fargestein. Den der er nok en av de større farger der i hvert fall. Og det er et sluk av noe slag. Greit. Det er ikke sol å se på her. Det har nok vært et lager en gang i tiden. Tamminasjoner og kanskje drivstoff, alt jeg vet. Nå går vi videre oppover. Der har kommet en bunker, og så har vi noen nisjer oppe i siden av skaven som jeg skal vise dere. Og så er det en
kanonstilling, og så er det myrene oppover. Men først, før vi gjør det, så skal jeg vise dere, ikke gliset mitt, men her er i hvert fall gamle hovedåret opp. Da ser du det har gått en murkant opp her. Og så har veien blitt reparert på ettertid. Den kjører den veldig lysegrå er den moderne. Den mørkegrå er den opprinnelige betongen. Nå skal jeg bare gå opp her for å vise. Her kom det egentlig opp. Vi skal begynne her nede etterpå og gå oppover til fortet. Vi kan for så vidt begynne her, nede, her oppe og vi går nedover. Jeg ser det har stått en bygning. Her har det vært noe greier. Masse stein. Jeg ser det er mer bygning her oppe her. Som har stått her før. Murer, sånn. Masse murer her. Her ser du selv fortet. Vi skal nedover der etterpå. Sånn. Sånn, og dette er noen nisser. Som ligger litt i fremkant av den kanonstillingen som er fra den hytta der. Skikkelig sånn krise, dasskrise nå, men jeg får prøve å jobbe meg gjennom det. Sånn er det på tur. Det er en maurtur rundt her, har jeg sett. Så. Nå har jeg kommet meg litt i oppkant av fortet her. Men jeg sa jeg skulle begynne, uten at jeg begynner nede, så blir det litt tungvint. Men brua selvfølgelig, den er ikke laget under krigen, den er laget nå. Hengslinga der, er nå. Det oppå der, det har vært fra krigen, for det er sånn skyvedører der, vet du. Det har vært noen hengsler her der, så det har vært vippe. Sånne vippehengsler, tenker jeg. Her inne er det noe som er laget her, egentlig vinkjede. Jeg skal ikke gå litt på det gulvet her, for det er dårlig. Jeg skal bare få på den der lyset her. Et lys er akkurat dumt da. Her er det hengt noe på de krokene før. Vi setter flere bunker her. Her er det rømmelaget vindkjeller. Her ser vi at råttene kålet har blitt ettertid. Så jeg går ikke lenger ned i toppen av meter her. Altså. Det er greit her, men lenger inn er ikke. Her er det strøm her i gang også. Der ser du den nissen fjellet i muren der borte og ut av vinduet der, der de har snekket igjen. Det var en gang før her, vet du. Nå er det ut igjen. Her har du en... Slår jeg lyset inn her, tenker jeg. Nå tar du en vanntank. Før krigen står her, men platen der er så gammel, det tviler jeg på, men... Jeg vil sikkert være på privat eiendom, men... Men sånn ser det ut her, da. Da går det ut til... Jeg skal ikke gå på deres platting og sånt, men jeg skal holde meg her. Stillingene, det betyr kanonstillingene. Her ser du gangene gjennom løpegravene. Hvor som gikk bortover der. Der er det kanonstilling.
Og her har du en blomstilling her også. Nå ser stangen sikkert opp. Det er svårt å pelle av plattingen, som du kan se nede i inngangen til fjellhuglene mine. Det er altså ikke jeg som har gjort. Det er kanonstilling nummer 2 der oppe. Nå kan du bare gå ned og se når folk først har vært og snoka. Det ser du her. Sånn sikt hadde de utover. Under ryggen. Her har de. Tydeligvis åpne opp for å prøve å komme seg ned. Der er åpningen nedover. Du kommer seg ikke lenger nedover der. Sånn. Du ser bort der. Komposthaug innover. Og en gammel stol. Og så er det en nisje til kanon. Ammunisjon der. Jeg glemte å vise noe her. De bokstavene der, i rødt, det er oransje da. De tegnene der, jeg vet ikke om det er grader eller hva det er. Det er kun der det står, ikke noen andre steder. Der står det litt. Ser du? Ser du sånn da? Den er sånn. Da går vi videre. Bort mot fort igjen. Eller bort til første kanonstillingen, og så går vi videre bortover. Her har det vært en annen platting ute, eller sånn. Plattform, jeg vet ikke. Fredde hytten er bygd opp på brakker som fundamenter også. Når Bammel kommune solgte tomtene. Kanonstilling nummer 2. Her går den gamle trapper opp til hytta fra krigen. Fant igjen nisje til den i skråningen der, ser du. Så er det en til på bakse fjellet der. Men da er den. Nå går vi opp igjen til portet og rundt løpegravene. Når du skal gå øvre først, jeg kikker øverst. Så vi jobber ved oss nedover, ikke bare nedover i Trolldalen, nedover den veien. Vi kan gå litt opp på portet først. Og så skal vi se ned i løpegravene etterpå, og så hulene. Og et par bunkers her på veien. Nå skal jeg bare komme opp her. Jeg måtte drekke en halv liten vann nå, bare for å få i meg den. Fikk jeg tømt meg litt. Uten å gå mer inn på det. Sånn ser det ut her. Ser du de krøsset der vann, de metallgrenene der. Det er en kanonstilling også bak der. Og så er det en, jeg vet ikke om det er en lyskasse til å gå på der, eller hva det er for noe. Jeg skal ta og vise dere. Så går det over her nå først. Enda en sånn nisje til å ha ammo inn i. Her er det stått en vaktbygg antageligvis. Og det var trappa og inngangen der borte. Oppå der har vi en stilling. Det er sånn ser det ut her.
Og den lyser til i siden der. Gangen som går videre nedover. Her er inngangen til selve fortet. Nå går vi opp. Så vi må vise kanonstreng nummer 3 her. Den er også nummerert ned i sementen. Det er et lysere sement over, så den er nok litt yngre. Du ser de klattene bortover i grått der. Lysegrått, der er det... Der har det stått metallgreier en gang i tiden. Du ser denne metallgreier der nå. Men den ble fjernet her etter krigen. Da kommer vi ned der, ja. Nisje. Og så kommer vi opp den trapp der. Og videre bortover der. Der nede minst er det en hule du kommer ned i. Da skal vi se. Da er det ikke noe hvis du går ned der og kikker, for da ser du stangen stikker opp der borte der kanonen sto. Jeg tror ikke de fikk kanonene opp her. De ble ikke helt ferdig. De ombestemte seg, og så tok de og pakket tingene og stakk andre steder. Jeg husker ikke om det var noe av det utstyret som forhandlet borti Østfold, var det vel. Og så Skåtøy, som jeg var på for flere år siden, er i retning. Ja, det er nedover der mot Kragerø. Nå går vi opp på toppen her, og så skal jeg vise den stillingen jeg tenkte på. Det er mye sånn der bergkrystall for noe sånn spesielt stein her. Her ser du det er ment å gå i oppløsning. Dette er snart 80 år. Her ser du... Her har det nok stått noen og følt med. Det har ikke vært noen kommandobunkere, så vidt jeg vet. Nå bruker folk det her som bådeplass. Jeg trodde det stod dato inn på her, men noen liten har støpt til den her. Det ser i hvert fall grader eller sånt nå. Her er det treverk fra krigen nå. Vi ser fra støpet. Så jeg vet ikke om det har vært en sånn flakk kanon eller hva det har vært for noe. Men her ser vi i hvert fall utsikten over fjorden. Og så kan vi gå ned til neste plass. Skal vi se om jeg kan finne de nye datoene. Det minst jeg så den gang, skjønner du. Nå kan vi heller ta oss og gå rundt her. Nå må jeg være forsiktig på noen steder. Jeg tror ikke det er noen dato her. Her ser du kalkavneiringene sine her i nærheten av saltvannet. Her har vi en bolt nede i fjellet. I mulen, mener jeg. Nå går vi videre nedover her. Vi skal bare gå over her først. Dette dekker vi. Før jeg går nedover i gangene her. Det er ikke noe spennende å svare han der, mener jeg der. Nei. Det er ikke noe mer å se på der, så da er det bort her. Nå går vi... Så vi ser utkanten her nå. Denne firkanten har jo stått en stolpe en gang i tiden. Så er du oppe i graven og fortsetter den i vei, ser du. Bak treet der. Nå går jeg over huler og diverse ting her, som jeg skal vise etterpå. Her har du
et rom. Jeg vet ikke om det har vært en trapp ned her, eller hva det har vært for noe, jeg vet ikke. Det er tydelig at noen har sprengt det her i fyllebeite her. Du kan se det på Google Maps og Finn kart og Norges kart og alle de karta der. Jeg tror at steinen har sprengt ut fra Trolldalen. Og de ble spredt utover et helt stort område fremover der. Så skal det være huler nedover her også, påbegynt. Men her er det altså ikke rast sammen naturlig, her er det noe som har sprengt. Det er ikke noe med bomber å gjøre, det kom ikke noe engelsk med å sprengte noe her. Her var det, de bare saboterte det for å få skjult sporene sine. Så de var ferdig med fortet, og så dro de videre. Nå skal vi opp her. Pass på, jeg har lukket på strømmen i hvert fall. Vi har vært litt heldige med været her. Og lyset nå. Klokka er snart 8 vel. Skal vi se snart. Her ser du resten av noen kloakserør. I hvert fall rør da. Nå skal vi se på vinden her først, så vi begynner å gå i vinden. Da ser du den gode steinen som jeg utfinner i. Du kan krabbe ned i krykene og krokene der hvis du vil det. Nå har ikke jeg noe fancy droneutstyr som mange andre har. Og det er som sagt ikke noe som er gratis, og det er ikke billig heller. Men lekedrone vil ikke overleve oppe her. Det er også rett plass. Her har du monstring nummer 4. Jeg har jo aldri fått en sånn kanon på deg før. Men den er heist opp i... Jeg skal finne ut når den blir heist opp. Står kanskje den er nede, men jeg kan gå ned der nå, og så går jeg opp igjen etterpå, for jeg er nødt til å gå ut og vise fra toppen der etterpå. Så den ut. Så vi begynner å ta noen bilder etter hvert her nå. Så vi fortsetter. Og så har det stått grader og sånt nå på selve U-skyvet her, som jeg kaller det for. Kanonskyvet her da. De har blitt fjernet etter krigen. Dette er en fransk kanon, etter det jeg vet. En Schneider kanon. Fra 1913, unnskyld. Den er mobil. Den kan vi ha bak på biler og trengs og sånt nå. Her har du jo også sikt, god sikt utover. Utover der er det vel Jomsrudland du ser. Og bortover der er det... Der er det... Skåter. Nå skal jeg legge fram røkta mi, så skal jeg se på... cirka langt ifra Jomsrudland vi er nå da. For eksempel Google Foto, jeg vet hva jeg har gjort. Nå blåser det litt, men sånn er det. Jeg skal bare ta og zoome litt ut, så jeg ser... Ok, rett frem der, så er det Arøy. Så er det Buholmen, og så er det Jomfrudland, det var det jeg sa, den tynne ut på der, det er Jomfrudland. Arøy. Har du rett frem der, Jomfrudland bak. Og så har du Buholmen bak der igjen. Og så har du Skåtøy i retning så langt bak der, og de har svære fjellhjuler, mange flere enn det her. Også veldig imponerende fart. Så jeg er sikker på at de har hatt tilgang til vannet herfra. Når det var is før, så frakta de 10 utstyr til og fra her da. Men det er greit, nå skal jeg gå en runde og ta et par bilder. Og så... Jeg må bare stille meg her i åpningen her, så jeg kan ta et bilde av denne kanonen her. Så jeg tar et bilde, så skal jeg vise dere en tavle her, hvor det står om denne kanonen.
faktaopplysninger. Fransk kanon, modell Schneider, 1913, den er produsert i 1918. Den veier 2300 kilo, kaliber 10,5 cm, maks skuddevidde 12 km, granat 16 kilo, utgangshastighet 600 meter i sekunde. Fortet ble bygget av tyskerne i 1941, nedlagt i 1943, så du kan se 2 år var oppegående. Kanonen og fortet brukes av Telemark museum som en del av museets formidling av okkupasjonshistorien under 2. verdenskrig. Besøk også vår okkupasjonshistoriske utstilling i Brevik bymuseum. Spaya i Brevik altså, så skal vi sjekke det ut der. Her har vi stått en kanon, det er kanonens ja, telefon og utstyr. Her går det drør igjennom til neste sted. Hvor det har vært noe mer utstyr, jeg vet ikke helt hvordan det har sett ut. Jeg ser det spesielle fjellet der, sånn krystallaktig. Sånn, ja. Nå skal jeg ta noen flere bilder, og så går vi helt opp på fortet igjen. Og så går vi ned løpegravene, og så tar vi hulene samtidig. Her var siktemidlene, og her justerte de inn, og her hadde de noe de nappet ut, og så smalt det. Her er en Fanta-flaske. En Fanta-flaske. Folk har så veldig litt å gjøre, vet du, med hele steiner og Fanta-flaske, og så er det Grimax. Det er hyvd sånn Grimax energi oppi her. Tror du kanonen får noe mer energi av det, eller? Så nå er jeg oppå her med den der stillingen igjen. Se på det spesielle lyset. Som går ned fra lyset bort til vannet. Det er stilig. Jeg filmer litt med mobilen for å vise en av de der krigsrelaterte Facebook-gruppene. Sett en pause. Jeg vet ikke om jeg får zoomet det inn på programvaren. Men jeg skal se hva jeg får til. Men jeg kan ikke love noe. Nå bruker jeg Movie Maker, eller en av de Vegas. Redigeringsprogrammene. Så greit, da tar jeg og går ned, og så begynner vi med løpegravene, tenker jeg. For å legge til noen detaljer nå da, før vi går ned. Ser du de knudrete greiene på sementen her? Det er faktisk tyskerne som har gått oppe her. Eller arbeiderne, med de støvlene, ser du. Så ser du jernet, så det er noen tyskerne ikke, som har gått oppe her, mens det ikke har vært helt tørt. Da går vi nedover. Sånn. Her er den gamle vakbua. Nå går vi inn i hula. Den første og den øverste av de. Og den ender opp. På baksiden dere så den der kanonstillingen med de flekkmonterte, de flekkstøpte de numrene til gradene på kanonstillingen. Jeg gidder ikke å klatre ut her nå, for nå begynner det å bli mørkt. Det begynner på dårlig tid. Så dere som vi er nedover til Telemark, eller Bamle, og kikke litt, snoke litt. Dere får komme ned fra koronatiden, og da er det ikke så veldig aktuelt for folk å reise ned til utlandet. Nå får vi sett litt her, og litt der. Jeg har gjort innslag i fjellet her. Det er mult over der, ser du. Og så, jeg ser det der har vært dreneringer. De har vært her og murt i ettertid, etter krigen, for å passe på det. Her har jeg gjort et innslag, men det ble aldri ferdig. Der har det bare egentlig vært en gjennomgang opp til kanonene. Her har det vært et eller annet, men det er murt på nytt. Det er veldig tørt og fint inni her, da. Så jeg hører på resonansen.
Jeg kjører på stemmen, og så rumler det veldig godt i hulet her. Nå skal jeg vise ut til enden der vi kommer opp til den kanonstillingen. Jeg gidder ikke klatre helt opp her nå. Det har jeg gjort i de andre mine eldre filmer. Så jeg må ta og åpne jakka med litt her, så jeg slipper å... Det er helt sammenkråket med den jakka, det er helt hull i hyllet. Ser du da? Du ser der nå, så er det en sånn telefon i siden der. Du går rett opp der, inn til venstre, og så er det på kanonstillingen. Når du der kommer til løpegravene som jeg var i nærheten av hytta, ser du. Der kommer du der da. Det er den første hula du kommer til. Så... Nå må jeg bare spare litt tid her. Altså, 2 meter cirka inn der, og så er det litt over meter bredden. Der er det bare langt et høl. Nå skal jeg ta slå lyset her. Sånn går det ned i løpegravene. At man gjør hyve med noe mer energi. At det er... Bør gjøre den altså i faen, og så plutselig så blir det helt slapp. Bare vent til dere kommer i overgangsalderen, og dere har slitet med litt forskjellige ting. Det snakket jeg om litt. Her er et rom til. Nå er det uferdig, så er det dekningsrom. Her er jeg... Vent, jeg overså siste gang. Det er ikke forandret sånn, det er siden en par måneder siden. Men nå er det i hvert fall det fylt ut i filmen. Så da fortsetter vi videre. Ja, så kan jeg vise en stein som er der. Den går inn i berget bortover hele veien her, bortover hytten nå. Her er det stått et land, ser du. Enda en bygning. Hjørnet har noe mye der. Jeg ser treverket som er fortsatt igjen inn i murene. Dette er lurt opp. Her er det delvis rast ut. Dette er å gå fra toppen og ned, så det er ikke så veldig krevende. Sånn, da kommer vi opp til den der rommet igjen, det er sånn rast ut, det er sprengt ut. Nå skal vi fortsette. Jeg ser den nisse siden, og så går vi videre, feller, løpegraven nedover, og her kommer vi til en ny hule. Den skal gå ned i nå snart, jeg skal bare få plassert meg riktig her. Vi skal fortsette ned der nå snart. Der er en hule. Her kommer vi opp til kanonen som var i sted. Nå er vi på vei i Dona Forte. Ut til siste kanonstillingen. Det er en sånn stor... Det kan være et mannskap der her da, så de kan slappe av. Sånn. Siste svingen nå.
enda en issue. Her har vi kommet til den hula som vi kunne ende opp i den andre enden med. Nå slår vi på et lys. Og sånn løper grav ut i skauen der, men den går ikke noe sted. Den lengste av de, som du kan se. Den har litt innflag på siden her. Nå går jeg bort til der jeg snur. Det er den største av alle hulene. Når vi kommer opp der, jeg lyser ned akkurat. Sånn. Går vi videre ut. Lyset står på, for jeg kommer ned til en ny hule her nede. Faen, tråkker jeg litt nå her. Jeg vil lage en bru over, for at de hytteøyene der nede skulle få gangveien dit. På 90-tallet en gang. Få se. Og så var det en som fortsetter inn i hagen der borte. Skal vi opp der nå straks. Nå må jeg bytte batteri her, tenker jeg. Det er det siste batteri jeg bruker nå. Nå er det tørt og fint her nå. Nå går jeg bort hit først. Her stopper jeg den. Cirka 7,5 meter foran meg. Den siste hulene der. Og på oppsiden der er en bunker, skal vi snakke om. Nyere trapp. Som noen har fikset på ettertid. Antageligvis han som har det fjellanlegget bort på det private som jeg nevnte. Sånn. Så kommer vi bort dit, og så kommer vi bort til en bunkers. Nå skal vi gå bort og vise den siste kanonstillingen. Jeg blir nok en av de siste videoene jeg gir ut nå på en stund, for nå jeg tar mye plass, og harddisk plass i videoene her, og suger batteri. Sånn, skal jeg ta sånn slåanalyse der. Nå skal jeg gå bort hit. Nå ser du, gikk en trapp opp i hagen der før, men den er murt igjen. Siste kanonstilling. Der har det vært en kanontelefon.
flott, ikke sant? Så jeg skal sette lyskasteren min her. Og det viser helt klart. Nå er det raske på. Her den lyser sånn. Cirka 15 meter foran meg nå. Så er det en liten hule. Så er det... Jeg har satt og blinket nå en halvtime. Jeg var litt til siden. Så jeg er borte den der idiotiske knappen. Så vi går ned her litt. Da tester vi. Magliten jeg tok med en av den. Vi ser hvordan den lyser. Det er ikke rare greiene. Den har en nye batteri også, så... Den slår de vei med noen kamera, altså. Den er ikke rare lyser på meg. Slå av lysene, kanskje. Så har vi... Den der en LED-belysning, som er ikke sterkere enn denne magliten, som er like stor. Den lyser mye bedre fremover, den er på 500 lumen, maks. Hvis jeg skifter lys på den, så vil den automatisk kunne flimre i kamera. Den zoomer inn og ut med den, ser du. Sånn. Rett, har vi gjort. Og så tar vi frem... Her rommet. Så vi har lyset på, ja. Småkastet. Sånn og sånn. Det er maks 600 lumen på den. Gøtt. Og så tar vi også... Tar vi hodelykta. Den lyser sånn. Og så har vi en rommet her, en liten plass. Det er en liten nødlykt, så er det grei. På 100 lumen nå, det er jo nesten ingenting, men det er greit. Jeg kan se i hvert fall det lyser litt. 15 meter inne. Og så tar vi det siste. Nå er de tre overlightene jeg får fokusere på nå. Den overlighten her har fått 3300 lumen på maks. Svakastet, så øker vi styrkene. Sånn ser den ut. Greit, da får vi avslutte og pelle oss ut. Jeg har en forbedringsovn. Her er blant de dokumenter. Her er det bunkeren. Så avslutter vi filmen her. Vi går ut og avslutter videoen. Nå begynner du litt så på. Ikke glem å gi deg en tommel opp. Del, subscribe.
Så du ser noen analyser igjen i vannet her. Nei, jeg vet ikke. Jeg skal prøve, men nå går jeg veldig rolig her. Akkurat her i midten, her er det for dypt. Der borte er det for dypt. Her jeg står nå. Ja, der er det dypt, ja. Rett til venstre for meg, ja. Ja, jeg prøver å tråkke innad kanten der. Jeg skjønner ikke poenget med å gjøre det. Nå går det til låret mitt her nå. Og så skal jeg... Sånn. Det er jo helt slett å skli sideveis her, den jeg prøver å unngå. Du bare ser bak meg, du, hvor mye vannet stikker opp. Jeg ser det. Du ser det grønne skiller seg fra det svarte. Jeg er litt sånn i småtvil, ja. Men hadde jeg tappet vannet ned 10-15 cm, så hadde jeg hatt større mulighet. Det er bare at det... Du ser jo at jeg står... Jeg står trygt der jeg står nå, men det er i grenseland før jeg blir våt ned mellom beina her. Ta den. Ta den. Jeg står på døren her igjen, før jeg tråkker deg gjennom. Jeg vil ikke skrape opp stoffet her. Men jeg kommer ikke ned her nå. Jeg må nødt til å høre om man får noe vannstand litt ned. Jeg vet ikke hvordan det tar engang. Men i hvert fall... Skal du filme, eller skal du... Filme nå, ja. Ja, jeg kommer ikke noe lenger ut, så hvis du filmer mer nå. Det er litt dypasslag i det blant. Ja, jeg skal høre meg om det går an på å tappe ned litt. Jeg skal se om det hjelper noe, men... Om det tar tid, det. Ja, han har jo en pumpe der, da har vi sett det. Ja, men det er fordi så skal du ut. Ja, jeg vet jo det, men ikke stå midt i veien nå, da. Ta med løkta. Ta løkta med, da. Ja, jeg har den der. Ja, du kunne ikke risikere at du mister den i vannet nå, da. Jeg har bare de lysene her. Ja, bare ta oss og gjør det du. Det er i grenseland, men jeg tror det er litt dypt. Badeboksen skal jeg ha til seg, tror jeg. Det er noe sånt i varierne. Det er dypt. Varierne som går opp på livet. Ja, jeg har ikke det. Jeg har de her. Det er dypt på midten der. Det er ikke bare på midten, det er litt på siden der også. Men det er i grenseland, men det er... Sjansen for oss å skli der også. Vent litt, nå skal jeg bare... Det er ikke noe du tar på deg vår. Det er så mye tid. Å få på. Det jeg tror jeg skal gjøre er også å få... Nå må jeg bare få beina opp. Jeg får ned litt. Nå må jeg bare være over det. Kan du ta den også? Jeg sjekker at jeg har mobilen under det også. Thank you.
får gärna böja sig. Så. Jag har fått en cyklig vadebokse som jag fått låna en annan känner på Herre. Så jag säger tusen tack till Jon för lånet. Den gick rätt på. Nu har det bara in och pröva den. Sån. Jeg har ikke igjen noen pinne å støve meg, men nå holder jeg løkta sånn. Da kan jeg se hvor det går den. Den hodeløkta, den lyser greit, men nå må jeg sakte gå innover. Hold da, må du ut. Litt sånn at det har balanse. Nei, jeg har valdrum nå. Cirka 10 meter fra deg. Så bare gå en runde inn nå. Her ligger det noen gamle metallflater. Her er fra noen gammelt utstyr, kanskje. Nå bare vasser jeg inn, jeg greier ikke å løpe og gå forbi normalt. Jeg er fortsatt i knehøyde. Der går et skritt noen gang inn. Her var det treplugger i taket. Her har vi borgasser.
i grenene på veipluggene. Jeg ser sånne påler vi har satt opp for å ha alt ledningen, jeg vet ikke. Nå er jeg snart 20 meter unna. Når jeg har kommet inn der nå, så er det ca. 40 meter, ikke? Her er det noen steiner i bunn, så jeg har fått litt sikkert snøbler. Her er det noe i treet. En slags tre. Ja, det er noe i treet der, ja. En trebjelke av noe slag. Her er det en tunnel som er påbegynt, som ikke er ferdig med. Her er en nisje de lager. Det er fortsatt. Det er en 25 meter inn i fjellet nå, tenker jeg. Når jeg kommer dit, så er jeg nærmere 35, tenker jeg. Nå tar jeg bildet på veien tilbake. Den er mer treverk som er etterlatt her. Nå har det vært trebolig her en gang i tiden, så jeg kan ta ikke rett ned. Det er nok litt forsiktig, for her er det litt ujemt. Nå går jeg langs kanten av fjellet her. Nå overrasker ganske god varm den der vesten her. Nå skikkelig pluss den vesten her. Hvis jeg i fremtiden skal gå i gruver og huler og sånt, så skal jeg skaffe meg den selv. Det her var jo bare gul. Den skylder meg der, kan klakke den. Sånn, det var en tunnel, så gikk den hit. Jeg vil anslå den her fra den kanten der bort. 5 meter bort hit. Så det sier den 7 meter over der. Så det er enda mer innover der. Her var det ikke så høyt her. Så du kjenner kanalen som går nedover der. Der er det dypt. Her er det ikke dypt. Nå skal jeg bare gå. Her er det grunt. Og så har vi en... enda et rom som vi sprengt ut her. Som vi har ikke fullført. Med et treverk i gulvet her, ser du. Som vinner opp på baksiden der. Så det her er en sidevei ut til neste... Ja, jeg ender sikkert opp ut på borte der likevel. Jeg skal ta og se nå. Nå skal jeg ta et bilde med mobilen mens jeg er her, for å slippe å gå tilbake. Da skal du ikke ha fettet til linsa nå da. Legger den appen der så lenge, så tar vi opp kamera. Da klarte jeg å søle til den der linsa her også, for å få opp for å tørke den. Da tar vi et bilde inn der. Rett. Et bilde ut der. Og så bildet av meg som står her. Og så tar jeg en selfie akkurat. Jeg kan ta det der borte, tenker jeg. Da bare slår jeg av den forløpig, og så skal jeg bare se borte her før jeg går andre veien. Der kommer vi selvfølgelig rundt. Og her går det planker, så her er det gjort klart for at de skal... Vi har hentet mye stein her. Her ligger et gammelt bord.
Nei, det er ikke den. Den er en påle. Den har stått i taket en gang i tiden. Den er helt løen. Skal få være der, for den har vært sånn hele tiden. Skal jeg bare ta og skylle meg igjen her. Vet, da ser du... Det er lagt opp for at folk skal gå på de plankene her. Så fylt opp vann i løpet av... Ja, alle de 10 årene her. Nå skal jeg ta et bilde her inne. Nå får jeg opp kameraet her igjen, sånn. Få fokus. Fokus. Vet. Nå går jeg opp her. Nå skal jeg ta og sjekke her opp. Jeg skal ikke gå så veldig mye, men... Nå tar jeg bildet opp først, og så går jeg og sjekker om hvor langt jeg kan gå. Jeg tror ikke jeg har noen vei opp her likevel, så... Jeg skal ta filmen med mobilen på veien tilbake for å vise at jeg har vært her inne, så... Nå filmer jeg i full HD, så... Så jeg kan legge ut en urbex-gruppe. Nå må jeg bare ta og legge vekk den telefonen. Og så klatrer jeg opp. Jeg skal klatre helt opp, så jeg får klatre opp noen få meter. Opp her. Ja, du ser det her er bare et utslag. Det er ikke noe mer. Jeg står sånn cirka 3 meter fra toppen der, og det går skrått opp, ser du. Så det har ikke vært bredde å klatre opp der. Men jeg kan... Selvsagt. Så her å ta en selfie. Nå står jeg i bakken. Nå skruer jeg ned mot løkta litt, så den varmer en del opp. Og så tar jeg en selfie der, ja. Nå skal jeg ta bilder ut her etterpå. Nå må jeg få vekk. Så den ser at jeg kikker opp her. Nå skal jeg se på bildet hvordan det ble. Her har vi god tid til å kikke på ting. Tenker det er greit. Det er ikke strøkent, men det er greit. Prøv en gang til. Så blender jeg kameraet her litt, så... Bruker skjermen som en slags blitz. Prøv en gang til, ser jeg her nå. Det ble mye bedre. Da er jeg fornøyd med den. Nå skal vi ta oss og gå nedover den snart. Her er den tunnelen jeg akkurat gikk gjennom. Og så skal jeg klatre opp litt lenger. Og få ordentlig fokus på kameraet her. Sånn. Hvis jeg står akkurat der. Da får jeg liksom hele rommet opp her. Hele rommet. Sånn tenker jeg vi har den. Da har jeg tatt bildet der. Så tar jeg et nytt bilde opp her. Greit. Prøver en selfie nivå her også. Nå skal vi lukta helt av. Rett. Ja, da får det bare være. Nå skal vi fortsette nedover. Da kan jeg ta bilder og filme samtidig. Så. Da setter jeg den på med hodeløkta på. Jeg slår av 4K-filming på mobilkameraet her. Det blir så fort varmt. Rett. Da er jeg innerst i hula i Trolldalen, og nå skal jeg gå... Ja, det er det som skal gå opp et sted, som aldri har fullført. Siste tilslaget er i hulet midt inne i veggen der. Nå skal vi gå ned her. Det er bare en... Ja, det er under 2 meter nede. Mye av det er bare sånn sand og kalk.
vi gå ner. Så ska jag gå ner. Så. Välkomna igenom i stad. Det här gidder ikke jeg en gang til. Nå skal jeg gå hovedkanalen rundt her. Nå står jeg to flyver i en smekk. Her ser vi de her grava som en kanal der. Satt opp treverk for å stå på her. Eller om jeg brukte det trillebord, det vet jeg ikke. Jeg ser steinen har begynt å rase litt. Så jeg skal ikke bli hverandre her lenge. Nå stikker jeg rett ut der. Det er en kvadratmeter inne, skjønner du. Her kan jeg inn i stad. Og inn der og opp til siden. Nå skal vi gå ut her igjen. Her er det. Så tid vi får tatt et bilde nå, da. Sånn. Så du går bort hit, så det dypter og dypter der. Så går det dypt. Så snur vi oss. Det er der jeg kommer fra. Så jeg tar et bilde ut der også. Så ordentlig i fokus, da. Sånn. Da går vi videre. Vi passer på ordet for den her. I stedet når jeg gikk på siden der, så trakket jeg rett ned grøft, så det blir kjapt hyggelig, nede i blått. Her er det en treverk satt opp. Fra den tiden, så skal jeg holde meg på den tiden her av grøften, for å si det sånn. Det er et innslag til høyre side her borte. Nå skal jeg gå på tømmer her. Nå går jeg bare noen meter bort, for da er det ikke så dypt lenger. Så sprengte ut en liten nisje, eller påbegynte en tunnel som ikke ble fullført. Og så var det da rett fram hele veien, ut til kanten. Og folk begynner sikkert å høre på hva som passer i en tunnel. Det er ikke noe gruven, det er en tysk tunnel som er tillaget til noen fjellanlegg, eller opp til noen kanonstillinger, men det ble aldri fullført. Jeg har ikke hatt noen målestemmeter med meg noen ting. Det er en annen kjent som har gjort det. Det er en 70-80 meter inn. Så men den er dratt her, den var ideell å gå der. Nå skal jeg ta et par bilder herfra. Sånn. Så tar jeg bildet ut her. Sånn. Og så tar jeg bildet av de flyggene bak her. Bare slå støttet først. Nå blir det dypere her. Når jeg kommer bort der cirka, da begynner det å bli dypt. Jeg har kommet til noen metallplater i stedet, som har vært til noe utstyr fra den gangen. Om det har vært en dør, eller om det har vært en maskin, det vet jeg ikke. Her blir det dypt, da. Da går vi forbi knehøyta. Så jeg forsikrer meg om at jeg får bøyden ordentlig rundt sånn. Vet. Og hvis jeg har løpt den i vannet, da. Den er ikke vant til at den er her.
Den er på huet noen tett, hvertfall. Opp her er det også påbegynt en tunnel. Det er på huet i anlegget. Så er det døren sikker ut her. Så er det noen hermetikkbokser. Vi begynner å oppdrette noe vann her under den gangen. Nå har jeg mått bjellene. Nå skal jeg slå det lyset her, tenker jeg. Det er et vanningsanlegg som en tidligere eier har satt opp. Det er ikke noe fra krigen, den muren her. Jeg slår den først. Nå skruer jeg ned lyset her. Nå ser du, det er grumset alt vann inne her. Nå tar jeg siste bildet herfra. Oi! Hadde jeg gått til noe andre, så hadde jeg gått rett på fleisen her og blitt vått. Sånn. Nå skal jeg ta også stille meg riktig vei her. Skal få en bilde opp her også mens jeg er i gang. Fokus. Ja, nå ødela blitsen din bildet mitt nå, da vet du. Sånn. Greit, da avslutter videoen her. Og der borte ser du det pumpeanlegg bak han. Som drenerer, sånn at du får vannet ute. Sånn. Så har du gjort det. Sånn er løkta når du gjør det. Så skal jeg få den røret her. Det er kaldt vann altså. Du vil ikke dette ut i det vannet her. Det er greit, det. Har du rommet der inne? Ja. Har du rommet? Den er neste hula som de ikke har fullført. Jeg gikk ut sånn, og så inn den her. Så er det en sånn rundkjøring nesten. Ja. Og så går det opp i fjellet. Og så er det avslutt, da. Så det slutter, ja. Her er noe til høyre for det å sunke nå. Opp sånn. Ja. Der er det noe som ikke er fullført. Ja, jeg ser at det er noe der oppe som er påbegynt her også. Men det var tørt helt inne. Det var veldig lavt i forhold til her. Ja, det er stilig. Når du går på cirka 5-6 meter inn her, så kommer du til knehøyde. Ja. Men så innerst til høyre så er det laget seg litt grop. Ja. Og så har jeg satt opp sånne trepåler, eller bjerke her oppe, som du kan gå på. Den gangen. Så jeg vet ikke om det var for å ta ut stein med trillet på, jeg vet ikke. Kanskje. Ja, da lever du jo godt. Ja, men da er det nytt for sånn. Ja, da... Nei, det var en kjærlig innsatt det, altså. Det står med salgflaske akkurat inn i tingene. Og så er det en salgflaske i tingene. Vi klapper deg ned. Nå er du klar å gå. Thank you.
Jo, så sånn at den noe som har stått forrige veien og satt opp. Men her kan du regulere den, og så kan du flytte på den. Ja. Ellers er de rystet fast i. Det er liksom, hvis den ene dør, hvis det er noe som sprenger, så får de fortsatt mulighet til å komme seg ut igjen. Så har du lyfting der og forsterking i taket. Så har vi fyteskålet der da. Det var ganske tørt akkurat her sånn. Jeg vet ikke om han har vært og så fikset på murene, det vet jeg ikke, men jeg tror ikke det. Her har vi en sluse. Og så har det stått den døren som står på veien der. Den har nok stått her. Den døren som står på veien der, den har nok stått her før. Det er ikke noe her nå. Det er ikke noe her nå. Ja, her ser vi det har vært masse sånn kommunikasjonsutstyr bortover. Så det har ikke vært noen vannbasseng her før. Den var den forrige. Den politijuristen hadde før. Den hadde hittet området. Her har du murtjen på begge sider. For å holde vann vekk. Her er den muren der. Den andre er for å holde folk ute fra nabotomtene. Der også har det vært et sånt rom. Du kan se hvordan det er murt opp. Her er det ferdig fra et rom. Samme døren som du så der ute. Så skyddskåret inn i kroken der. Så det har vært et vakterom her en gang i tiden. En brønn. Det er et sånt sumpbrønn. Så at vannet kommer inn, det renner ut i bakken og ut. Så du kjøpte mørkt noen kjære for å holde vannet vekk. Så er det ganske lys, så skal jeg gå i flyet her. Nå ser vi ikke mer som rett for deg, når jeg står sånn da. Nå er det i hvert fall en av de... Det er litt artig å se på de her, at de finnes fortsatt der ute. Alt annet er jo ikke fullført, ellers er det ødelagt. Og så er pakningen i døra. Det er som sagt, de murene som går der og rundt. Det er han der forrige eieren, han politijurist på noen av 90 år, som har satt opp sammen i byen der. Der har det vært åpne rom før, og så gikk det en tunnel opp et kanonstilling oppå der. Som du ser oppover i filmen, som jeg filmet i mai. Nå skal jeg bare ta noen bilder, og så er jeg ferdig. Her ser vi der et del utstyr før. Så har han begynt å tenke oss å spare vann. Så har jeg satt opp egne stiger, så vi kan gå og hente vann eller noe. Vi må ta opp her bilder, og så går vi ut, og så er vi ferdige.